jeg på vei til Haugastøl på Hardangervidda, som en av de mest trafikerte fjellovergangene I hele Norge. Og selv om det begynner å bli grønne plener og mildt I lavlandet, så vil det og kan det fortsatt forekomme snøstormer og stengte veier her oppe I fjellet. Og det nettopp her forutsigbar fremkommelighet kommer inn. Fordi dette et stort program I Statens Vegvesen, som skal sørge for at vi får vite når vi kommer fram og at vi kommer fram. Jeg skal til høyre her, ja. Har du sovnet? Nei, men du verden. Statens Vegvesen har jo blant annet lansert, eller utviklet en helt ny app som ikke lansert ennå. Men man har laget en liten test, en testversjon som jeg har på den telefonen, som jeg her skal vise fram til en lastebilsjåfør eller to, som jeg forhåpentligvis treffer her. Jeg skal spørre han, hva trenger du? Hva har du behov for? Det noe jeg kan gjøre for å gjøre din hverdag mer fremkommelig? Så jeg tror bare jeg skal vente her, rett og slett. Kanskje jeg kan forgylle en lastebilsjåførs hverdag. Kommer en trailer. Kanskje det min trailer. Takk for en trailer, da. Åh, oh, det varmt også, vet du. Bare sjekk om det kommet noe nytt på appen. Nei. Og mens jeg står her og venter og koser meg, så kan jeg jo nevne at fjellovergangene jo ofte stengt vinterstid. Og derfor så det helt genialt det Statens Vegvesen har kommet med, nemlig en SMS-varsling for deg som ute og kjører. Du bare laster inn den strekningen du skal kjøre, og vips, så får du varsler om hva som skjer eventuelt på den strekningen. Det kaller jeg forutsigbart. Der ser jeg jo en lastbil som kommer, en rød, stor, fin sak. Han prøvd med. Hallo! Hilser vi? Ja. Sigurd? Bjørn Hager. Hvor lenge har du kjørt? Nei, nå jeg på mitt 28. år. Hva målet? Det... Målet det... 28 til? Ja, det trivs. Ja, det gjør det. Det livet på veien. Ja. Ja, det herligt. Hva det som det beste med livet på veien da? Jeg ser ikke hva selv da. Ja, dumt spørsmål. Hvis Statens Vegvesen hadde utviklet en ruteplanlegger-app, hva skulle du ønske at den skulle inneholde? Det med lengder og tonnasjer. For nå har vi jo alltid sett veilister som vi må inn og se selv på BK10-vei og hva som lovlig og hva som ikke lovlig. Ja. At du legger inn alle lengdene sånn som du har, og høtte og bredde og alt, så det blir enklere som en sjåfør til å legge inn og hva veier som stengte. Og, ja. Du legger inn ifra A til B hvor du skal hen, ja. Så kan den foreslår hvor du skal kjøre. Vi har lagt inn all tonnasje og alt mulig. Hva med levende bilder av veiene du skal kjøre? Kunne det vært noe? Det har vært noe I dag, så det jo bilder, stillbilder som kommer opp. Ja. Men jeg føler mye at det kan være en av drift også. Men selvfølgelig, hvis de kan legge en strekning der og det jo farligast, eller det jo der, så det så bombene, det sånn som her, så det jo bom, ja. At det et kamera som viser om bommen åpner eller ikke. Men det jo mye bra info med de store skiltene. Sånn som du kommer til Hønefoss, så får du skilt om det kolonnekjøring, ja. Forskjellig, for da har du veivalg der igjen. Mm. Jeg har lyst til å vise deg en ting, Bjørn Åge. Ja. Jeg har nemlig en app her, skjønner du? Fra Statens Vegvesen. Nei, det var turorientering. Jeg har den nå, har du den, eller? Nei. Nei. Her, skjønner du. Alt det som du ønsker deg. Ja. Finns I den appen. Den utviklet, den ikke lansert riktig ennå. Nei. Men denne må du laste ned. Ja, det kommer til å gjøre. Denne tror jeg kommer til å kunne forandre livet ditt. Mitt og andre sitt også. Ja, det tror jeg. Ja. Vil du kikke litt på den? Det kan jeg gjøre. Vær så god. Kan du gjøre det? Kan jeg sole meg litt så lenge? Ja. Sole meg I glansen av deg. Hvor søkt det da her? Hva? Hvor mange meter vil jeg ha med meg nå? Jeg tipper 849. Nei. Hva det? 1000. 1000, ja. Ta mer quiz. Jeg elsker quiz. Jeg synes jo også det var gøy at mye av det han ønsket seg, det jo noe som den appen kommer til å oppfylle da, på mange måter. Blant annet først og fremst nå på høyde når det gjelder lastebil. Og jeg tror at denne appen kommer til å bli brukt. Så det var jo morsomt også å, ja, når han kom med sine ønsker og vite at, vet du hva kamerat, det der skal vi fikse.
Nå begynner vel halvtimen å bli over. Har du sovnet? Nei, ikke helt. Nei. Men du, så fantastisk bra informasjon jeg fikk med meg, for jeg skal jo bringe dette videre til Jakob i Statens Vegvesen. Ja. For vi jo opptatt av hva dere ønsker dere, hva dere, hvilke behov dere har. Så denne appen blir jo nå da enda bedre med det du har kommet med til meg. Så takk skal du ha for god informasjon. Jo. Jeg har alltid hatt et ønske om å sitte i en så svær bil. Jeg kan ikke huske at jeg har gjort det. Nei. Kan jeg ta en titt? Det kan du. Inn uten skor. Dette min soveplass. Ja, men det veldig bra du sier det. Du har det ryddig. Ja, må det. Og der sover du. Det min sengeplass. Går det an å prøve den? Eller vil ikke du ha fremmede ben i der? Nei, jo, det kan du bare. Jeg tester, ja. Ja, ja, gjør det. Ja. Skal du ha lenger? Hva da? Skal du ligge der lenger? Jeg vet ikke. Kan jeg være med til Bergen? For jeg egentlig ferdig med filmen, ja. Det kan du. Mener du det? Ja. Vekk meg når vi i Bergen, da. Ja, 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 ja. Jo, det skal jeg gjøre. Ah.